noen gutter og noen menn liker ting som er litt smått også. For eksempel radiobiler. Er du en av dem, eller? Da jeg var liten, så likte jeg radiobiler. Ja. Nå er jeg kanskje ikke så glad lenger. Det er veldig mange som synes det er gøy, ja. Selv om de har blitt godt voksne. Men du, Reidar, står ute på Karl Johan sammen med en som er nok så liten. Jeg tror bare så vidt han er skolemoden. Han er 7 år, Daniel Kobbevik. Han har allerede blitt junior-NM-mester i radiostyrte biler. Og så har vi da Martin Søli her. Han er norgesmester. Og her har vi da 4 flotte biler. Og jeg sier egentlig bare 1, 2, 3, kjør! Det er jo helt rått. Det var en liten krasj der. Ja. Du, Daniel, fortell hvorfor det er så gøy. For at du kan gjøre hva du vil med. Ja, for jeg ser jo, du har jo kjempekontroll. Den rosa her er din. Ja. Den store, den største. Yep. Er det den raskeste også, eller? Jeg tror det. Du, når begynte du å kjøre radiostyrt bil, da? Jeg var 3,5. 3,5? Øver du ofte? Ja. Hvor ofte da? 3 ganger i uka. 3 ganger i uka? Ja. Ja. Og da blir du så god som du blir, da blir du norgesmester. Kan du fortelle hvilken konkurranse du var med i da? Hva var det dere gjorde? Sist så kjørte vi i Oslo her. Ja. På et sted som heter Varmenbukta. Mm. Da kom jeg på andre plass. Ja. Og det var veldig morsomt. Det er ikke lett at man krasjer, da? Nei, da er det ikke veldig morsomt. Nei, har du gjort det noen gang? Ja, jeg har gjort det mange ganger. Har du gjort det? Sånn skjer det når du kjører radiobil. Det skjer noen ganger. Men det kan bli dyrt, da. Ja. Ja. Vi må prate med Martin også. Martin, du er altså Norgesmester, da. Ja, det stemmer. Er det slik at du lever av det? Oi, der knakk jeg bilen min. Knakk du bilen din? Jeg knakk bilen min, jeg ble truffet. Sånn kan det gå. Ja. Det er jo en del av gamet det, når vi kjører løp og sånn. Ja. Det hender jo ikke å bli havari. Men du kjører ikke bare i Norge? Nei, vi kjører litt internasjonalt også. I fjor var det en tur til VM i Finland, blant annet. Så reiser vi litt rundt. Så det blir hele Europa noen gang. Ja, betyr det at man kårer europamester og verdensmester og sånn? Ja, det gjør det. Og da, hvor godt har du gjort det? Jeg har blitt nummer 52 i VM. Så vi har litt igjen opp der. Ja. Men finnes det folk som lever av det her? Ja, det gjør det. Gjør du? Nei. Jeg jobber i hobbybutikk, så det er ikke så langt unna. Du jobber med det her til daglig? Jeg jobber med dette til daglig, ja. Kan du fortelle, hvor mye er det koster en sånn bil? Nei, fra 2-3 tusen kroner så får du en veldig kapabel bil. Ja. Og hva er det de går på? Er det bensin eller elektrisk? Vi har elektriske, vi har nitrometanol, vi har vanlig bensin på de aller største. Ja. Så det er ordentlig eksplosivt drivstoff på noen av dem. Vi må få inn pappaen til Daniel her også, Magne Kobbevik. Ja. Du er jo ordentlig sånn radiobil-nerd. Jeg er vel egentlig ikke det, men jeg blir jo det når jeg har en sånn liten guttunge. Da, som, og jeg begynte egentlig med for å få litt sånn fokus på én ting. Men jeg hadde ikke trodd at han skulle kjøre fra meg så fort. Så han er flinkere enn jeg nå? Ja, han kjører fortere enn meg sånn på enkeltrunder og sånn, så gjør han det. Jeg er jo heldig hvis jeg klarer å kjøre fra han. Det tempoet er ikke noe kult å se han kommer bak meg. Er det slik? At du kjører fra pappa hele tiden? Ja. Aha. Er det morsomt å slå pappa? Ja. Blir han sur? Nei. Han blir ikke? Sikker? Ja, det er konkurranseinstinktet, så da kan man jo ikke bli sur, eller? Nei. Jo, kanskje litt. Man skal være litt sur. Ja, ja. Man blir kanskje mest stolt når det er sønnen. Det er, jeg ser jo det at når jeg står der oppe selv, så blir jeg ikke nervøs i helt tatt. Men når jeg står og ser han kjøre, så blir jeg veldig nervøs. Men sånn er det vel med alle som har barn som konkurrerer. Men er du trener også, for så det er riktig da? Jeg jobber på Team Norway, som da er landslaget for radiostyrt bil. Der jobber jeg med fysikken og ja, kosthold. Sliter litt selv med kostholdet da, men jeg er i hvert fall flink til å få gutta til å spise riktig. Så vi er jo på tur. Kosthold er viktig når man skal kjøre radiostyrt bil. Man må jo være godt trent, for gutta står jo, sånn som Martin da, som er norgesmester i 1-10, for senior der. De kjører hit på 8 minutter. Det skjer veldig mye i løpet av de 8 minuttene. Men så har du sånn som Kim da, som kjører 1-8 buggy. Der er det finaler på 3 kvarter. I hodet også? Ja, så det er et veldig forskjellig fokus da. Veldig mange kjører begge deler.
Så man må jobbe med rutiner, alt fra når man står opp på morgenen til hva man spiser til. Man må være godt fysisk trent for å prestere, så de er jo toppidrettsutøvere. Du må få inn en siste mann her også. Alexander Estad, du leder for Oslo Modellbilklubb. Mange medlemmer har dere? Nå er vi rundt 250 stykker. Det varierer litt ut fra når du spør på året, for folk detter her i løpet av vinteren, og så kommer de igjen på sommeren. Så per i dag omtrent 250. Men dere ønsker enda flere medlemmer. Hvordan blir man medlem? Veldig enkelt. Kom inn på nettsidene våre, oslomodellbilklubb.no. Der ligger det linker, så du kan melde deg inn direkte. Så får du bare tilsendt en skive i posten, og så er det bare å komme og kjøre. Hvor stort marked av forskjellige typer biler er det egentlig? Altså det spenner jo fra helt fra 10 cm opp til en snau meter. Alt imellom på alle mulige måter å drive det på, og alle mulige måter å bruke dem på. Altså du kan kjøre i gata, som vi gjør nå. Det er jo ikke noe vi driver mye med, men ellers så kan du kjøre på bane. Du så jo at folk ble liksom, nesten litt sånn skremt. Ja, vi fikk noen kommentarer underveis ja. Som tydde på at de ikke var helt fornøyde med å få det rundt beina. Men hva er den råeste bilen på markedet akkurat nå? Det kommer veldig an på hvilken kategori vi snakker om. Altså, helt fra det vi så nå er jo det vasseste innenfor de kategoriene de kjører. Men det finnes jo biler som er type radiosportens modell, altså Formel 1-biler. Med akselerasjon og ytelse som er helt perverst. Altså, ja. Du tror det ikke før du ser det, og det bråker så du ikke tror det. Og veldig, veldig moro. Jeg fikk ikke med noen med det i dag, dessverre. Men det er løp til helgen, så det er bare å komme og kikke neste helg. Ja, da får vi gjøre det. Vi tar det tipset. Og her kommer Stig Kjos, som skal være med og diskutere sjekking. Ja. Ja, er du klar for det? Noen gode råd å komme, ungkaren? Jeg er veldig usikker, men jeg skal prøve. Vi får se når vi er tilbake, så er denne karen på plass rundt vårt vante fredagsbord. Programmet